Det finnes mange gode videomøteverktøy etter hvert. Min favoritt er norskutviklet AppearIn. Grunnen til at jeg liker dette verktøyet er at det er veldig enkelt i bruk. Det er kanskje det enkleste verktøyet for nybegynnere å komme i gang med i forhold til videomøter. Fungerer på følgende måte. Det er ingenting du trenger å installere på datamaskinen, du bruker bare en nettleser. Jeg går på AppearIn, og så skriver jeg adressen til siden, og så finner jeg på et eller annet navn på det møterommet som vi skal ha. Nå kaller jeg den for MOOC IKT, den jeg skal opprette. Den forutsetter da at ingen i verden har gjort eierskap til denne adressen tidligere. La oss se hva som skjer for noe. Jeg skriver altså AppearIn/MOOC IKT, og trykker Enter. Det jeg da får beskjed om, det er at dette rommet ikke eksisterer, og så er det spørsmålet om jeg vil ta eierskap til det. Og da må jeg enten logge meg inn hvis jeg har en konto, eller trykke her på Sign up for free. I gratisversjonen av AppearIn så kan vi opprette ett gratis møterom, og der kan vi ha opp til 4 deltakere. Så som dere ser så finnes det andre betalingsløsninger der du kan ha med flere brukere og så videre. Men de fleste studentbasisgrupper, de trenger ikke mer enn 4 deltakere i dette møterommet. Nå trykker jeg på login og oppretter en konto. Etter jeg har opprettet en konto så må jeg velge da hvilken lisens jeg vil bruke. Jeg velger den gratis løsningen og trykker på get started her borte til høyre. Så må jeg da skrive inn hva dette rommet mitt skal hete for noe. Og jeg kaller den her for MOOC IKT. Og så trykker jeg på Create Room. Så får jeg inn rommet jeg akkurat opprettet på toppen av siden. Trykker på den. Når jeg går inn første gangen, så vil du bli spurt om programvaren får lov til å bruke mikrofon og kamera når du går inn. Så det må du si ja til. Nå må på en måte jeg distribuere adressen til dette rommet til min samarbeidspartner. Da går jeg opp på toppen her, merker URL-en, tar Ctrl-C, så går jeg for eksempel ut på Facebook, der jeg sender nå en melding til Ole, der jeg sender inn linken til dette programmet som vi skal samarbeide om. Nå får Ole opp denne her, han trykker på linken, og nå ser vi at den blir koblet til. Ole kommer opp som guest. Han holder nå på å trykke godta i forhold til å få lov til å bruke webkamera. Der er han på plass. Hei, Ole! Hei! Nå skal vi prøve å vise litt samarbeid. Og det første jeg skal vise nå, det er at i en setting der vi samarbeider over nett, så er det ofte samskriving vi gjør sammen. Vi sitter i AppearIn, diskuterer, og så skriver vi i et for eksempel felles dokument. Nå har jeg opprettet et dokument her. Det er bare for å vi skal leke med. Så velger jeg nå at jeg skal dele dette dokumentet med Ole. Jeg trykker på del. Så kan jeg skrive inn navnet hans innenfor organisasjonen, og der finner jeg Ole Andreas Wang, og så trykker jeg send i forhold til at nå har jeg sendt en delingskobling. Noe som er enda enklere, det er hvis jeg går på del, så velger jeg å kopiere kobling, trykker jeg Ctrl-C på den, og så går jeg tilbake i AppearIn-verktøyet vårt, og her har vi også en chat. Så hvis jeg nå går inn på chat, og så limer jeg en lenken, Ole, til dette samarbeidsdokumentet vårt i Word. Hvis du trykker på den linken, så vil du få opp dette dokumentet, håper jeg. Da har jeg fått delingskoblingen, og så må jeg logge meg inn med min Microsoft-konto. Og så har vi tilgang begge to. Det jeg tenkte vi skal gjøre nå, det er at vi tar bort chatten, og så skal vi i stedet dele skjermen. Og nå tar jeg dette Word-dokumentet, tar over på sideskjermen min, og så tar jeg og deler den skjermen med deg, Ole. Da går jeg opp her, og så velger jeg at i og med at jeg har 2 skjermer, så kan jeg velge å dele skjerm 2, og så trykker jeg på del.
Det vi ser nå er at bildet av meg forsvant, men Ole, du ser nå dokumentskjermen jeg deler, og så får du et lite vindu borte til høyre med bildet av videoen min, stemmer ikke det? Det stemmer, jeg ser dokumentet. Og hvis du for eksempel nå går inn i dokumentet vårt, og så har jeg skrevet deltagere, så kan du gå inn og skrive Ole under der det står Magnus. Og så skriver jeg navnet mitt under deltagere her. Og da ser vi en sånn grønn figur som viser Ole. Hva skal vi samarbeide om, har jeg skrevet Ole, hvis du kan gå inn og skrive noe der også. Hva skal vi gjøre denne uka? Så skriver jeg hva med litt IKT og så videre. Så ser du sånn at vi faktisk da skriver inn i det samme dokumentet samtidig. Jeg skal vise litt mer funksjonalitet i forhold til skjermen. Nå trykker jeg på stopp deling, og da stopper vi delingsprosjektet vårt. Her nede så finnes det noen knapper. Kamera, slår jeg av kamera, slår jeg av mikrofonen. For eksempel hvis du får en telefon. I gratisversjonen kan du ikke trykke på record, men hvis du oppgraderer til betalingsversjon, så kan du gjøre opptak av møtene hvis det skulle være interessant. Hvis du ønsker å stenge andre deltakere ute, så kan du trykke her oppe på lock. Men etter å ha brukt Appear In i en god del år, så har jeg aldri opplevd som noe problem at det plutselig bare dropper inn tilfeldige mennesker i møtene. Det ser jeg som et lite problem. Så nå har vi gitt dere en liten introduksjon til hvordan dere kan bruke Appear In som et veldig enkelt samarbeidsverktøy med videomøte. Vi bruker dette verktøyet for veiledning av våre studenter på våre MOOC-kurs, rett og slett fordi at det er veldig, veldig enkelt å bruke.